Linja? Ja, man får veldig mange nye venner. Og så kan man gå fra man er baby til man går ut videregående. Og jeg har gått der siden jeg var 4, så det er i 11 år nå. Og så er det jo utrolig flinke lærere. Da blir man jo kjempeflink hvis du øver da. Som minner oss på at vi må gjøre det nå, så snakkes! Ja, det synes jeg absolutt at du skal. I vår nye store kommune så har vi fått et kulturskoletilbud som både er større og bedre enn det det var før. Nå kan du gå på visuell kunst, både i Ambu, i Stokke og i Sandefjord. Og du kan spille teater to steder, Sandefjord og i Stokke. Og musikk kan du gå på alle stedene. Og det er mye flere instrumenter og mange flere ting å velge i. Kunstneriske ferdigheter, det kan du bruke på mange måter i livet ditt. Du kan ha det som en lang hobby, eller du kan bli skuespiller, eller musiker, eller visuell kunstner hvis du har lyst. Og lærerne ved kulturskolen, de kan hjelpe deg til å nå de målene som du har. Hvis du tenker litt utradisjonelt, så kan du faktisk få plass med en gang. Det er mange fag vi har hvor vi ikke har venteliste. Ok, vi håper å møte deg. Husk det at kunstneriske ferdigheter, de væres litt i bagasjen, og det gir deg livslang glede.